Hei folkens, hjertelig velkommen til min andre soloepisode noensinne her på Jonny Beyer Show. I denne episoden her så skal jeg bare snakke om Stavanger. For jeg var der I forrige uke, og det var gøy, folkens. Jeg fløy ned, for det tidligere så har jeg tatt båt, og det tar lang tid. Jeg har tatt buss, og det tar jævlig lang tid. Og så har jeg nå funnet ut at hvis du flyr, så tar det 35 minutter. Og det ikke lang tid. Det faen meg helt nydelig. Jeg var heldig, det var fint vær. Alt gikk som planlagt, helt til jeg kom ned til Sola flyplass. For jeg så dårlig til å fly alene. Det sånn, jeg må følge etter noen venner. Det de som vet, jeg kan ingenting om reising. Så når jeg landet på Sola, og skal gå ut av fly, jeg finner ikke utgangen. Så jeg går opp med rulletrapp, kommer opp til noen sånne restauranter og butikker, og så går jeg bare rundt I en runding og følger et skilt. Og så plutselig står jeg på utenlandsreise, og hadde bare rotet meg, da skjønte jeg hadde rotet meg langt inn på flyplassen. Og så til slutt så går jeg bort til en fyr og sier sånn, du, unnskyld? Og så ser han på meg med et sånt der, så, jeg har utseende til noen som knivstikker folk. Så jeg så han ble sånn der reservert, og gjelder sånn, ja, hva skulle knivstikke meg? Så jeg bare, du, unnskyld, hvordan kommer vi oss ut av dette her? Så jeg måtte ned rulletrappen igjen, og jeg brukte faen meg 1,5 time på å komme meg ut fra Sola flyplass. Så dårlig jeg til å reise. Men, tok flybussen etter byen, og på veien her så fikk jeg melding av han som driver klubben, en av de som driver klubben her nede, Kjetil Melkevik. Jeg hadde fått meg sånn city housing. Det sånn type leilighetshotellrom. Midt I Stavanger sentrum. Så jeg fikk noen koder der til dørene og sånn, og når jeg kommer ned der og taster koden og åpner døren, så, altså den leiligheten der var så stor for en person. Det var bare et soverom da. Men han var svær, og han var fin også. Det var gasspeis på veggen, og stort soverom, og bad, og kjøkken, og og så, jeg tar faen jeg. Det bare, det så ut som en sånn her Los Angeles kåk, som du spiller en pornofilmer I. Så, han var så stor at jeg trodde det var folk der når jeg kom. Skjønner du? Så jeg låser meg inn på hotellrommet og bare, hallo? Det noen der? Men jeg var der ikke. Og det var egentlig ganske digg, fordi jeg hadde med meg VR-headsetet mitt, Oculus Quest. Og da trenger du, eller du trenger ikke stor plass, men det en stor fordel da, når du kan løpe rundt inn I VR. Og så lå jeg ned på sofaen litt og slappet av, så fikk jeg melding av Mr. Anders Olsen. Det en komiker fra Bryne. Og han, for det første, jævlig morsom. For det andre, så sa han, du, hva skal vi gå og spise? Og jeg var sulten. Så skriver han, vi går på Hekkan Burger I Pedersgate. Og eneste jeg vet om Pedersgate, det at Mohammed Basefar bor der. Så, og Hekkan høres ut som en eller annen tyrker som liksom skjærer babb og steker burger. Så jeg trodde det var en sånn lokal skatt av et sted der det var en hardt arbeidende tyrker som lagde de beste burgerne I byen. Det var det ikke. Hekkan heter Hekkan Burger. Det var et av de feteste stedene jeg spiste en hamburger på. Og burgeren var god. Han var stor, brødet var deilig, han var juicy og fettete. Og rett før vi skal spise, så viser han Anders Olsen meg at de har svarte latexhandsker ved siden av serviettene på bordet. Så du spiser ham. Det første gang jeg spiste hamburger med handsker. Og at de svarte, så du føler deg som sånne
sadomaskinist. Nei, maskinist, hva det heter? Sadomakin. Jeg kan ikke den verden. Men sånn sado-dude. Og spesielt når hanskene ble greasy og begynte å skinne og sånn. Så det var en kul gimmick å ha. Og den burgeren var god. Det er sånn nesten jeg skal til Stavanger på grunn av Anders Olsen, og jeg skal alltid innom Hekkan. Og etter vi hadde spist, så gikk vi bort på Folken. For da skulle vi ha standup i Grottene, heter det. Det er nede i kjelleren. Det er sånn bomberom. Det er en sykt fet scene å stå på. Det minner meg litt om Dattera til Hagen i Oslo. Bare mer intimt. Jeg skulle være konferansier der. Og jeg hadde ikke forberedt så mye, for Unnskyld, jeg tror jeg har snott. Gi meg i 2 sekunder. Det var bare lyd. Men jeg var konferansier, og jeg var ganske uforberedt. Ikke fordi at jeg er uprofesjonell, men en eller annen grunn liker jeg å være litt uforberedt når du er konferansier, for da er det mye sånn du skal snakke med publikum, sant? Så du vet jo aldri hva som kommer til å skje uansett. Og jeg merket det til og med når jeg satte meg ned backstage og prøvde å forberede meg, så satt jeg og skrev et eller annet i denne boken min. Og så bare mens jeg skrev, så jeg bare på ordet jeg skrev, så satt jeg og tenkte, helvete, dette tar lang tid å skrive. Og da er ikke du fokusert. Så jeg bare droppet det. Og så gønnet vi på, gikk på scenen. Og publikummet, det var ikke så mange, det var 35 stykker. Men det var helt nydelig. Det var publikum, av og til så må du dra ting ut av publikum. Sånn, hva du jobber med? Jeg studerer. Hva du studerer? Sånn, du må dra. Men her var det mye mer effektivt. Og de hadde gøye svar. Og det bare ble en jævla god energi i rommet. Og så var det jævla mange bra komikere. Blant annet, som jeg nevnte, Anders Olsen. Altså, han hadde en ny åpning-bit som han allerede har brukt før. Jeg tror han kom på han der og da. Og det er noe av det morsomste jeg har sett. Jeg skal ikke spoile biten. Forventer dere ser han live. Forhåpentligvis på Riks i Bergen i løpet av kort tid. Men han var jævla morsom. Så hadde du en jeg aldri har sett før, som var ganske ny, som het Nikolai Ersdal. Han var fra Østlandet, men jeg tror han bor i Stavanger. Og han òg. For å være så ny, han hadde mørk humor, og det var helt nydelig å se. Men så har du en kvinne som heter Katrine Rasmussen, og hun var jævlig bra på scenen. Hun var trygg, hun var morsom, hun bare eide scenen når hun sto på den. Og så etterpå, da, når vi tar en pils sammen og sitter der hele gjengen, så spør hun meg, 'Hvor lenge har du holdt på?' Og jeg bare 3 år. Som jeg føler er lite. Og så har hun holdt på siden mars. April, mai, juni, juli, august, september. Altså, det er jo 6 måneder. Så da jeg blir jævlig imponert. Så jeg håper egentlig å se alle de tre på Riks snart. Altså, for det Jeg syns det humormiljøet i Stavanger er jævlig bra. I hvert fall fra utsiden. Jeg vet jo ikke om innsiden så mye, for jeg gjør det bare på utsiden, på en måte. Men det er i hvert fall jævla mye fete scener der. Det er mye fete folk. Jeg digger Stavanger som by. Jeg gjør det. Jo, så var det en til. Og det som er en annen til en annen komiker da, som var på scenen. Han var fra Bergen, fra Smørås. Men han hadde helt sånn fokket dialekt pga. at foreldrene var trønder og østlige. Jeg skjønte ikke, men han bodde i hvert fall nå i Stavanger, og han het Tore Sudman. Og han gjorde det på engelsk. Og først så tenkte jeg sånn, det gjelder rart. Så jeg vet rappere, sånn at jeg er fra Bergen, men jeg rapper på engelsk. Men jeg har aldri hørt om en komiker. Jeg er fra Bergen, men jeg gjør standup på engelsk. Bortsett fra Daniel Simonsen, da. Men han Tore Sudman, altså, jeg skjønner hvorfor han gjorde det på engelsk. For han mestret det. Han var jævlig flink. Og etter hele denne kvelden her, da. Det som skjer da, når det er en bra kveld og alle leverer og publikum koser seg og komikerne koser seg, så får vi et sånt type adrenalin i kroppen. Og når du blander det adrenalinet med komikerpris på øl på Folken, så blir det
fest, på en måte. Altså, jeg vet ikke hvor mye jeg drakk, men jeg drakk mye. Men jeg har heldigvis sånn autopilot, sånn, jeg blir aldri sånn skikkelig full. Før det skjer, så bare return to home mode. Så bare går jeg hjem. Men jeg gikk ut en liten tur med han er godeste Rasta Bjarte. Det er en komiker som har dreads fra Tanzania, lange dreads, sånn som promo i Loop Troop, hvis dere kjenner til han. Han går med buksen feil vei, altså han går med baklommene foran, sånn crisscross opplegg, og han er bare jævla tidig karakter og en fin fyr. Så vi tok en tur bort i Fargegaten. Og han spantet alt for mye, og det tok jo aldri slutt. Det er jo hans feil at det drakk så mye. Men så det var koselig, var vi der, og så gikk vi på en annen pub, og så slo Return to Home Mode inn, og så gikk jeg hjem i den store leiligheten helt alene. Jo større leilighet, jo mer ensomt. Skjønner du? Hvis du ligger i en bod, så føler du at, ja, jeg eier denne boden. Men når du ligger i et sånt stort hus, du blir jo så liten. Men det var gøy. Det var jævlig gøy. Og dagen etterpå, rolig dag. Rolig dag i kåken, spilte VR, slappet av. Så kom Rasta Bjarte med buksene feil vei, kom på besøk sammen med Haugesunds store sønn, Kjell Marius Sørensen. Og det lenge siden jeg har sett Kjell nå, men altså det var gjensynsglede, altså. Fra hans side, og jeg så det, vi klemte, jeg kjente det. Så vi hang ut et par timer, og det var jævlig digg. Og så gikk vi en tur og prøvde å reparere på Hanekam, en av mine favorittbarer i Stavanger. Tok meg en Moscow Mule, verdens beste drink. Det funket ikke. Tok jeg en sånn, og jeg bare, nei, det går ikke. Jeg ble dårlig. Så jeg gikk bare opp inn i kåken, og så fikk jeg besøk av Kjetil Melkevik, og vi spilte inn en podcast som var ganske bra. Skal vi se, jeg bare fikk en melding. Åh, så digg! Skulle egentlig til byen og spille inn en sånn her videopromo. Men så har han ene fått influensa, og vi utsetter filmingen til neste mandag. Og det er digg. For da er jeg fri. Uansett, hvor var jeg? Var jeg med på... Jo, vi spilte inn en podcast med Kjetil Melkevik. Og den kommer om litt. Jeg må bare redigere litt ting og tung. Men, og det var jævlig hyggelig. Kjetil Melkevik er jo Primus Motor, en av tre, som driver Comedy Box Norway. Det er mange da som er med å drive det, og det er litt kult. Det er sånn, han ene har ansvar for det, og de har ansvar for det. Det er bare et godt miljø. Men så vi spilte inn en times podcast der, og så satt vi igjen og bare preiket litt i sikkert 2 timer. Så det kunne jo blitt 3 podcaster, men det ble bare 1. Fredagen fikk jeg melding av Ole So. Jonny, er du i Stavanger? Ja. Jeg skal til Stavanger, har en firmajobb. Skal vi hooke? Ja, det skal vi, definitivt. Og det er jævlig kult når du reiser rundt, sant? Det er jo mye dødtid på dagtid. Hva faen, du jobber jo bare 15 minutter på kveldstid. Jesp! Så skal han komme. Men så det er litt gøy når du er i andre byer, og så kommer andre komikere som du liker jævlig godt. Og så du kjenner godt til, sant, sånn en melding. Og så vi jukket opp, gikk på Døgnville, spiste en burger. Jeg må si at denne hackeren er mye bedre enn Døgnville. Og etter det så gikk vi på kino, og så Rambo Last Blood. Jeg vet ikke om dere har sett den, men dere har sikkert sett ternekast i avisen. Han fikk ternekast 1. Og for det første, Ole sa at han hadde bestilt sånn VIP-kino. Kinosal i Stavanger. Og det er jo fett. Alt VIP, alt er bra. Så kommer vi inn der. Det ser faen ut som vi sitter i kjellerleiligheten til noen som har investert i en hjemmekino. Det var det minste rommet. Stole. Du kunne vippe ryggen, men det var ikke noe som tok imot beina dine. Skjønner du? Det var ikke en sånn stresslest. Det var bare
godt flysete, på en måte. Så det var ikke så jævlig. Jeg tror faktisk jeg mistet følelsen i en av armen mens jeg satt der, for etterpå tok det sånn 35 minutter før jeg kunne føle fingrene mine. Så jeg vet ikke om det var VIP eller om det var VIP, fordi du kunne vippe stolen. Men filmen, spoiler folkens, den var ikke, han var ikke bra i det hele tatt, på en måte. Altså, han kunne vært i 20 minutter, da hadde han vært bra, for det er da alt skjer, på en måte. Det er bare jævla story. Men Ole sa til meg at Sylvester Stallone har skrevet alle Rambo og alle Rocky-filmene og sånn, og det visste ikke jeg i det hele tatt. Så sånn sett, altså, Sylvester Stallone er jo, hvor gammel er han nå da? Jeg vil si han er, jeg har hørt han er 70, men det er jo typisk, det er jo sånn lett å si. Jeg skal bare google. Sylvester Stallone, 73 år! Han er like gammel som Helge gjorde. Men Helge er jo legende. Det er jo så vidt Sylvester Stallone. Men så han har skrevet den der, så er det, etter faen, han er jo, du ser jo at Sylvester Stallone er gammel nå. Han har jo sånn her, når de filmer øynene hans. Du vet månen, når det er kaldt ute, og så kommer det en sånn ring, en sånn lysring rundt månen om kvelden. Sånn har Sylvester Stallone rundt øyet. Ikke rundt pupillen, men rundt det brune andre, hva det heter, iris, øye, hva heter det? Pupillen er svarte, og så er det verdensrommet som er rundt, på en måte, når du zoomer inn. Uansett, han er gammel. Men den siste scenen, den var fet. Altså da, ikke for å si noe, men mange dør. Men det er jo Rambo, det visste jo vi før vi tenkte over noe. Ja, men det var litt gøy da. Og etter det så tok jeg turen til Pedersgaten, bort til Mohammed Basefar, for å spille inn en podcast, Mohammed og Co. Det er en podcast jeg liker jævlig godt. Så det var jævlig gøy å sitte hjemme hos han og spille inn. Og det blir en sånn cross-pod, så den legger vi ut her da. Kan man komme ut før dette, eller kan man komme ut etter? Jeg vet ikke, men Mohammed er i hvert fall en jævlig fin fyr. Han er Stavangers Grim Moberg på mange måter når du blir kjent med han. Men ja, etter podcasten så gikk vi bort på Folken, oppe på store scenen. Der, Folken er et jævlig kult. Det er et sånn der legendarisk bygg og legendarisk scene. For det er der alle rockeband har spilt. Og det er liksom Stavangers Rockefeller på en måte. Og der var det god oppvarting, stor backstage med smågodt og chips og nøtter og øl, og av en eller annen grunn når jeg er ute og reiser, så jeg spiser ikke snop. Ingenting nesten. Sånn hjemme liker jeg snop, men når jeg er ute og reiser, sånn, jeg rører aldri smågodt og seige menn på back, da er det øl. Men der på den scenen så sto jo jeg sammen med Steinar Sagen, fra radioresepsjonen. Og fun fact, jeg har stått med Tore Sagen på Sotra, her utenfor Bergen. Hvorfor sier jeg utenfor Bergen? Alle vet Sotra, men de som ikke vet, det er utenfor Bergen. Så jeg har stått med Tore Sagen, nå har jeg stått med Steinar Sagen, så jeg mangler bare, han er Bjarte Tjøstheim, eller hva han heter, Bjarte Tjøstheim. Så har jeg faen meg stått med hele radioresepsjonen. Men Mohammed Basefar sto på scenen, og Kjetil Melkevik, og meg, og det var jævlig gøy. Det var det. André Gjermann var konferansier. Mohammed gikk først på scenen, pumpet opp stemningen. Han er så jævlig charmerende og fin at det var en ære å se. Og så var det meg på scenen, og jeg hadde det jævlig gøy. Jeg digget scenen, digget rommet, mye folk, det var dritgøy. Og så skjer dette. Jeg går av scenen, og så står Steinar Sagen der. Så sier han, du var jævlig morsom. Og så sier jeg, takk, tusen takk, Steinar. Og så går jeg backstage, så tenker jeg sånn, det sier alle når du går av. Det er sånn, ja, du var bra, det var fælt. Og så sitter jeg der, og det er pause. Så vi sitter der og bare drikker og slapper av og sånn. Og så begynner showet igjen, så går jeg på siden av scenen for å se. Og så kommer Steinar bort en gang til, og bare, du, jeg må bare si, du var jævlig morsom. Altså, jeg sto her og så, jeg lo masse.
Og da, når han sier det to ganger, men for en 20 minutters mellomrom, da tok jeg det til meg. Da sa jeg, vet du hva, Steinar, det betyr mye når det kommer fra deg, så tusen takk. Og han bare, nei, mener det, digget det, digget det. Så det er veldig kult at Steinar Sagen syntes at jeg var morsom. Da, jeg følte seriøst at det levlet. At den henger med, jeg vet ikke hvor lenge han kommer til å henge med meg, men han henger i hvert fall med meg ennå. Og akkurat nå er det et par dager siden. Så det var et deilig kompliment å få av Steinar Sagen. Ja, etter det så ble det fest, og Ole So droppet innom og tok en 5 minutter, for han kom etter firmajobben. Også, Ole So har jo vært mye i Stavanger, så vi gikk et eller annet sted, jeg kalte det Alfa Einar. Jeg vet ikke hva, det var 2 etasjer. Vi gikk opp på den rolige delen og drikker litt øl og slapper av og det var gøy. Det var en jævlig gøy tur. Og jeg hadde ikke kjøpt returbillett hjem. For jeg var... Det som er at når du er i Stavanger på... Altså når du skal hjem fra Stavanger på en lørdag, så flyr alle flyene til Bergen. Alle Norwegian-flyene. De flyr via Oslo. Så må du vente der i sånn 5 timer. Og da kan du nesten like godt ta denne skyssbussen. Men så tipset Ole meg om... Han roastet meg og tipset meg om at det er jo flere fly som flyr. Det er jo ikke bare Norwegian. Så jeg gikk inn på SAS, og de flyr jo direkte. Så jeg bestilte billett der, og så viser det seg at Ole skulle ta samme fly, for han skulle videre til Trondheim. Så vi tok samme fly til Bergen, og så går bergenserne av flyet, og så flyr samme flyet videre til Oslo. Det er også sånn flybussopplegg. Så det er første gang jeg har vært med på. Men nei, det var en jævlig digg tur. Lærerik, fin. Bare gode minner. Så jeg digger Stavanger. Jeg vet når jeg var i Oslo, så var det sånn at jeg digger Oslo. Og det gjør jeg fortsatt. Oslo er på førsteplass. Stavanger er på andre. Og så er faktisk Bergen på tredje. Hæ? Hva syns vi om det, bergensere? Men det er sånn, Stavanger er jo akkurat som Bergen. Det er jo sånn, de har jo Vågen, de har Lungåsvannet. Det er bare mye mer komprimert. Så det er sånn, når du har tatt deg et par øl og går ned med Vågen, så er det sånn, men jeg er jo i Bergen. Og så går du litt videre og så bare, å nei, jeg er i Stavanger. Og så kommer du opp til Lungåsvannet og så bare, hei, nå er jeg i Bergen igjen. Det er så likt, men det jeg liker med Stavanger er kulturen. Det er denne fargegaten med lys og farger. Det bare ser så bra ut. Så har de mange scener. Mange utesteder, det er bare så mye mer kultur enn i Bergen. I Bergen, det er ikke lov å ha maling på husene engang. Det er nesten ingen hus som ikke er hvit-grå, sånn som været. Alt skal være grått. Jeg liker fargegaten, den er fargerik. Nå falt jeg av selv. Og vet du hva, å spille inn en solopod er ikke så gøy, så det blir jo en kort episode. Men ellers skal jeg sjekke kalenderen min. Hva skjer fremover? Jo, onsdag 2. oktober, da skal jeg stå på Kronbar. Kronbar. Jeg tror, sånn som jeg har skjønt det, jeg har stått der en gang før, men da var jeg jævla ny. Og på en måte mye mer usikker på scenen. Så jeg gleder meg til å komme tilbake. For jeg husker det var en kul scene. Kronbar, det er jo oppå Kronstad sikkert. Siden det heter Kronbar. Men det er jo en folkehøyskole. Utestedet på en folkehøyskole. Så det pleier å være bra. Så jeg håper folk tar turen der. Ellers 15. til 19. oktober så er det Latter i Oslo. Og så er kalenderen min tom. For jeg har ingen karriere. Så den må vi bare få fylt opp. Ja. Johnny Baio Show live med Linda Eide. Det er verdt når denne her kommer ut. Det må vi begynne å skrive på nå, for jeg er ikke forberedt. Ikke det nøkkel når du kan komme, altså ikke at jeg skal komme uforberedt på Lille Ole Bull med Linda Eide, men jeg føler når du kommer på en klubbkveld, du er ikke uforberedt i både vitsene dine, men bare sånn at du ikke har rammene helt satt. For det er nøkkel, altså. Da kan alt skje, og som ofte så blir det bra. Uansett, nå maser jeg folkens. Heltjohnny.com. Sjekk ut hjemmesiden min. Han er jævlig fin.
Og stor takk til alle komikerne i Stavanger. Jeg digger dere. Og jeg gleder meg til å komme tilbake. Jeg tror jeg kommer tilbake til våren. For jeg er ikke så glad i å reise om vinteren når det er bare mørkt og kaldt. Jeg har lyst til å være i Stavanger mai. April-mai. Det er det jeg sikter meg inn for. Folkens, kos dere videre. Takk for at du hørte på. Peace!